Da kan vi slå opp i PDF side 256, side 256. Og da ser vi her nå. Fra sannsynlighetsteori til statistisk inferens. I dialogen mellom pasienten og sykesøstra så fikk vi et estimat for suksesssannsynligheten. At det lå mellom en halv og 0,67. Og derfor så ser vi nå at dette er en typisk ja-nei-situasjon. Enten så fungerer medisin, eller så fungerer det ikke, under visse kriterier, det skal vi komme tilbake til. Men da definerer vi følgende stokastiske variabel. Definerer stokk var. Og det er dette som er det jeg kaller voksenmatematikk eller voksenstatistikk. Og det er dette vi må gjøre som statistikere. Finne ut hva slags variabel er det hensiktsmessig å definere. Nå gir jeg det til dere i hendene, men det er det som er det vanskelige, å sette opp modeller. Se for eksempel dere som er SCM200. Dere må sette opp modeller og definere data og definere variabler. Og det er det som er vanskelig. Hvilken variabler er det vi må sette opp? Og her hjelper dere med det da, nemlig. X er lik ja og nei. Ja og nei om en tilfeldig valgt pasient. Om en tilfeldig valgt pasient. La oss si da at det er 10 000 personer som har den sykdommen i Norge. Av alle 10 000 i populasjonen. Av alle som har diagnosen eller sykdommen, om da blir frisk eller ikke. Blir frisk eller ikke. Det er den stokastiske variabelen vi ser på. Og nå skriver det bare med ord. Men da kan vi lage også en matematisk versjon av dette her nå. Og si det at matematisk så er stokastiske variabelen, kan for eksempel skrive sånn som dette her, at vi kaller en ener. Det er at hvis den er en, så betyr det at da er du frisk. Og så null hvis du ikke er frisk. Hvis du blir frisk. Ikke frisk. Altså en ja-nei-variabel. Det kaller vi en binær variabel. Bi, hva det betyr? Det betyr to. Binær. Det er to mulige utfall. Fordi at vi har en ja-nei-variabel. Og da ser du at sannsynligheten for det her, altså kaller sannsynligheten for at dette skjer, er P. La oss gjøre sånn da. At den der har sannsynlighet P. Hva er sannsynlighet for at du ikke blir frisk da? Hva er sannsynlighet for at du ikke blir frisk hvis sannsynlighet for at du blir frisk er P? 1 minus P. Se her, folkens. La meg kladde litt på siden. Her er det tre forskjellige versjoner av egentlig en helt samme ting i den forstand at de er beslektet. La oss se på 1, 2, og 3. Og vi har mengder. Og det er en mapping mellom mengder og stokastiske variabler som vi ikke skal gå inn på. La oss se på mengder. Jeg lærte hvem i kapittel 2 eller 3. Sannsynligheten for A pluss A nått, hva er det? Jeg vil ha et tall langt bak. 1. Enhver gyldig sannsynlighet må summen av alle mulige utfall i utfallsrommet summeres opp til 1. Hvis ikke, så er det ikke en sannsynlighetsfordeling. Neste. Hvis det er stokastiske variabler. Helt tilsvarende. Hvis x'en er mindre eller lik 3, pluss sannsynlighet for x er større enn 3, altså enten så er det mindre enn 3, eller så er det større enn 3. Det er ikke andre alternativer. Og du ser at hvis vi kaller dette her for a,
Ja, men da blir jo dette A0. Right? Jeg kan nå dele opp dette her i to akkurat sånn som jeg vil. Jeg kan dele det her opp i større enn 7 og 7. Og hva er den sannsynligheten? Summen av disse to der? 1. Nå sa jeg det innledningsvis. Så startet vi sånn som dette her, og sa. Vi gjorde det bare sånn. Her. Vi har to mulige utfall for legemidlet. Utfall 1 og utfall 2. Og så kaller vi tilhørende sannsynlighet. Eller utfall 1 og utfall 0, mener jeg. Så kaller vi tilhørende sannsynlighet P1 og P0. Hva er summen av denne sannsynligheten der nå? 1. For enten så blir du frisk under visse kriterier, eller så blir du det ikke. Og så kalte vi den der bare for P uten noe indeks. Og da blir den der bare 1 minus P. Bare flytter den over. Så denne greia her er komplementsetninga. Og det greia her er komplementsetninga som vi da må bruke gjentatte ganger i øving 4. Og her ser vi, større eller mindre enn 2 er samme som mindre eller lik 1. Altså det vi gjorde her er P av x, for den er diskret, er mindre eller lik 1 pluss sannsynligheten til x er større eller lik 2. Jo, men det er jo 1. Da har vi liksom tatt hele, og så har vi splittet, gjort splitten da. Her har vi liksom satt med 1 her nå. Vi kunne gjort det sånn her da. Sånn, og sånn. Det har vært det samme. Så det er jo, den her er jo bare en splitt som er egentlig bare komplementsetninga. Og mindre eller lik 1, er det samme som 0 og 1. Så disse uskyldige greiene her, det bruker vi i fryktelig mange sammenhenger. Vi bruker det her, vi bruker det i øving 4, og vi bruker det i mange andre sammenhenger. En som husker hva den setningen der kalles. Komplementsetninga, helt rett. Jeg tror du sa det du er. Jeg begynner å gå og lese på munnen da. Ser du fotballspillere? Når de er på Champions League og sånn, så heller de for munnen da, for at folk ikke skal, kamera skal zoome på dem. Når de ser munnen deres da, så ser de litt rett hva de sier. Bra. Da går vi tilbake til saken. Så, da ser vi det at vi definerer oss nå en stokastisk variabel, det er det vanskelige, og ser vi at med ord så betyr det dette. Det er ja og nei om en pasient blir frisk eller ikke. Så det er med ord, det er det det faktisk betyr. Så skal vi modellere dette matematisk. Ja, men da sier jeg at vi kaller da en ener i at den blir frisk, og en nuller i at den ikke blir frisk. Og dette her kalles da en binær variabel som har to mulige utfall. Og er noen som husker hva slags fordeling det er? Hvor, altså. Og nå ser vi bare på ett. Nå ser vi bare på ett forsøk. Og det kalles det vi kaller Bernoulli-fordeling. Så den x-en her, den er altså utstyrt med en fordeling. Som vi kaller Bernoulli. Og den har en suksessannsynlighet p. Er dere som husker sammenhengen mellom Bernoulli-fordeling og binomisk fordeling? Her er øving 4. Ja. Det er bare når det er ett forsøk, ja. Stemmer. Sammenheng. Nemlig. Sammenheng mellom Bernoulli med P og binomisk som var Nils, Petter. Det er at Bernoulli, eller hvis vi ser det sånn som det her, Bernoulli, ja, sånn, av P, det er bare binomisk i det tilfellet når vi bare har ett. Når vi bare har ett forsøk.
Og det er akkurat det vi gjorde i øvingen vår her nå. Da ser det følgende ting. En binomisk fordeling med kun ett forsøk, hvor det er to mulige utfall, 1 og 0, er en veldig spesiell form for binomisk fordeling. Denne spesielle binomiske fordelingen har fått et eget navn, nemlig Bernoulli-fordelingen. Bernoulli-fordelingen introduserte vi faktisk i øving 3. Og det er altså, når vi har sånne ja-nei-sammenhenger, og det bruker vi ikke bare i SM200-logistikk, det bruker vi også en del i økonomi og mange andre sammenhenger. Og da ser vi at den P-en her, skal vi se om vi får plass til det da, suksessansynlighet. Så den P-en her, det er suksessansynlighet. Og da vet vi at fiaskosannsynligheten er bare 1 minus.